What is this about? Ja, det jeg regner med. Nå begynner det å bli sent. September 15. 14. september. Begynner å skralte på temperaturen i vannet nå. Det selvfølgelig noe vi skal kjenne litt på. Nå må jeg reise på gummibåt. Jeg nesten litt avhengig av å ha med det, synes du ikke det? Det ble ikke gummibåt. Men det ble splash and play. Funker det også? Det ble fett. Det ble fett. I ringen. I det der. Og gjøre treppe høl da. Ja. Det som bomber. Opp 1 grad da. Vi 4,5 grad. Yes. Så nå skal vi ut og suppe litt. Det perfekt. Ja, suppe blir bra da. Suppe. Hva faen. Hva er dette? Åh, det supping på gang. Hæ? Stod opp litt tidlig i dag. Sånn 8-tida. Var 3,5 grad. Vi har kommet oss opp i 4 varmegrader, så jeg klart det nå. Hva er sjansene her for at det her skal gå helt, helt bra i dag? 99%? Ja, er det? Ja, tror jeg. Den er iskald! Chill! Ha det kult! Hva syns du? Nei, jeg syns faktisk ikke seriøst. Det var dritfunn. Nå det min tur. Skal jeg ta den opp igjen? Woo! Se hvordan jeg legger til nå. Det er som en jævla cruise-ship, vet du.
søndag. Da var du ikke sånn kjempefornøyd nå. Nei, da var jeg trøtt. Jeg har ikke våknet heller. Nei. Starte dagen med suping. Det er tingen. Det er det nye da. Bra dag. Startet han bra.